Da står vi klare igjen. Vi gjør et nytt forsøk. Da vi har fått rydda her nå, så skal vi over i D-finale damer. Nei, det skal vi ikke, vi skal i D-finale junior. Og møte 650 Vegard Narvestad Ottesen fra NMK Aurskog Høland, 634 Dennis og Mørkhagen, NMK Elverum. Og så blir det hopp og sprett. Nei, nå er det skikkelig ordning. Og det ser vel ut som Monica Stensetter har grep om det. Oi, oi, oi! Så blir det snurringer bak etter her. Og trangt om plassen blir det også. Ja, vi får forberede her. Det skjer mye her. Som jeg sa innledningsvis, fortsetter dette utover helgen, så skal det bli tøft. Men nå er det i hvert fall strekk i feltet om ikke noe annet. Men Monica Stensetter, som hadde så klar ledelse, greide da å snurre bort den rett foran tårnet vårt her. Og ga plass da til startnummer 519. Mona Jormund fra NMK Engerdal, og så er det problemer for 507. Annette Ottesten, NMK Aurskog Høland, som tusler inn i depot. Børevold følger på Nordgudbrandsdal, som var kjemper og snute her. Men Jørgen Pettersen følger på, så får vi en snøring! Eller rulling etter det på godt norsk. Og det var jo en... Går det Henrik Trunes på en fjerde, så vidt jeg kunne se. Og så går Sammeraugen inn i attack. I det vi drar i gang. Og her blir det service! Det er selv på Trysil som er i føringen her. Og en i Jordvollen. Venter vi med presentasjon i hvert fall. Oi, sånn! Det ble rett i fella deg, gitt. Veldig bra start på 653 Eivind Åkerlund. Den var perfekt på lyset. Og her blir det vært på plan! Nei, helt utrolig at ting går greit, men... Det er Volvo som sitter godt her, det må vi ta etter hvert. Og det er mer Volvo som besliter i sanda. Her går de tre første inn, og så får vi se, her kan det bli spennende. Og det blir såpass, og det blir en ordentlig snurrings. Han ble bøtt og skrept, og så det kom tre stykker ut av alternativsporet. Jeg skjønner det godt, ja. Peter kanskje til og med fjerde. Det gikk akkurat, men så prøver seg her. Joachim Skalstad. Skalstad kommer seg løs. Jan-Ivar Engelstad. Røsler som tar teten, tenker jeg. Ja, det er det. Også på innersporet kommer etter. Og går i samme! Ja, prøvde å klemme seg, så blir det rulling! Det var det jeg tenkte, her blir det dramatikk! Så er det... Og så går noe midt av banen! Kommer seg inn på en dag, ser så mye nå! Det er bra! Og så går noe mynt av
kommer seg inn på en verksted! Inn i alternativsporet, så er det duell om plassen her! Kom igjen, Bakken, ja! Hold og fra, hold på! Gå forbi! Her problemer! Gjør Ivar Haug også til feltet! Svein Arne Vitsø, den der manøveren var bare rett og slett nydelig! Helt på bikjøk! Der går de tur først inn i alternativsporet! Hva skjer nå? Åh, det blir spann! Ja, det var dobbelhammerskist, det gitt! Den bølge større holdt unna, og så har vi Joachim Martinussen! Som er oppe på en app. Sven Hansen, og hvis Stensby kommer i gang igjen, så greier det. Nå strekker det seg litt ut. Men her så blir det en snurring! Nå er vi i gang igjen her. Og det er start nummer 538. Så er det gang! Det er 538 vann i Fossum. En par skogler med 0 poeng i første omgang. Rulling, men bare nesten. Og nesten er ikke nok. Daniel Øydal i bobla som sliter og får stopp. Da er det Kristoffer Sigfridstad. NMK Rennlag på en annen plass, hadde 0 poeng. Og Mathias Solvang, NMK Trysbjerg, sliter litt han også. Skal inn i alternativsporet da. Jages av Espen Endestad. Og så går Nystøv rett i Sandfella. Og der er det stopp i hvert fall. Da har Mats Messemin full kontroll. Thank you.
flasjer og ting, men Kai Jørgen Rønning greier seg, men banker seg ut i samfellet etter mål. Fikk han fra Ola Åsestad. Brannslukningsapparater fort på her, så da går det greit. Det var litt tvil der, det var det. Ut her, ingen inn i alternativsporet! Og det ble rett tre stykker i alternativsporet! Og det er Alexander Arnestad, nummer 81 der, som ligger på en andre plass. Og nå kommer de tilbake igjen! Åh, presser seg forbi, eller ikke? Der går det! Kun en bil inn i alternativsporet, sånn, der blir det trangt. Nå 45 Bjørn Arnestad går i grusen og blir der. Tilbake igjen, og så er det tilt og game over. For begge to? Nei, bakken kommer i gang igjen. Det er en
Martin Mellem. Terje Davidsen på tredje, og så blir det litt kalabalik lenger bak. Men det tåler vi. Ambisjonsnivået noe med en gang. Og da er det Tine Dahler. Vel... Og vi prøver igjen. Der er vi i gang. Godkjent. Og det er Høyre! Karoline Sterte, men så blir det taket! Og det var Høyre og Jepla, det var... ...640 Jon Martin Lilleåsen. Som drar i gang bra her ved KNA Sole Motorsport. Hva ser ut til å bli Bjørn Kato Bunnes ifra RMK Gardermoen som tar teten, og så var det en incident helt bakerst her. Og da er det vel... ...Bjørn RMK Hamar. Se på! Oi, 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 oi! Arestad gjorde sentralt, han hadde vist der. Men så kom Halvor Nystedt, så ble det samme sted. Og det som, den som kjente på det, det var jo da... Men noe mer i føringen. Så kommer Sigfrid Stopp! Det er vel oppe på plass, hele greien!
rekord nummer 63 hester for Børge Kleve. Det her 22 poeng i bagasjen. Vi får en ut i sommer her. Seire, og er skikkelig rulling etter mål også. Og han går! Ei, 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 det blir nok en kalabalik på Jim Roger Haugård, men han kommer i gang igjen. Med mye møde og stort besvær. Kul pott i går. Stopp! Og se på Arnestad! Den smalt sikker i! Den var hard! Se kommer! Gjør det på mine! Se hender! I Kristian og Stoler er på jordene! Hvor mange går i alternativsporet? Paul Ronny Olsen gjør det!
Martine Nyhage, følger på Hammar på plass, gjør den yngste grinde, som vant B-finalen ligger på tredje, men det er Kjetil Finstad som er i teten, vår svenske venn Dahl Hultmann ligger på fjerde, Paul Ronny Olsen er på femte, og Nyhage prøver seg. Foran Hultmann, så kommer Hultmann opp inn her opp på tredje, Finstad kaster grus, og nå starter litt på nytt her nå. Dette er heftet, Paul Ronny Olsen er nå siste i feltet. Hans-Erik Eriksen er nummer fem, Kjetil Finstad er sist. Som går i alternativ sporet og kommer ut på A-plass. Lite grinden går heller ikke som det skal. Og da er Eriksen oppe der på en annen plass. Og den som nyter godt av dette er selvsagt Martin Nyhagen på NRK Hamar. Og så er det stopp for grinden. Men det er reda ut seg. Og her kommer Finstad. Og den der. Men han beveger seg i hvert fall i riktig retning framover. Det er en runde igjen her. Martin Nyhagen, NRK Hamar, kommer til å vinne A-finale senior. Kommer Hans-Erik Eriksen. Den går ringsaker. Og så har hun da på innesiden av Paul Ronny Olsen. Martin Nyhagen, NRK Hamar, som vinner av finalen, og er så happy, forsiktig nå. Vinner foran Hans-Erik Eriksen, NRK Ringsaker, Dan Hultmann, Philip Stahl, NK. Så blir Paul Ronny Olsen, NRK Alvrum, nummer 4. Jørn Risbjørn Grinden må tømmes inn i parkfarmen. Ja, da er vi klare. Der er vi i gang! Og det blir i gang! Og det er vel Bjørn Engelsrud fra KNA Solheim Motorsport. Det er startnummer. Og så kommer Line Myhrvold! Så kommer Line Myhrvold fra NRK Hamar og går opp i tet. Og da er Engelsrud nummer 2. Så er det Veronica Snerten, tror jeg, på en tredje. Jeg er litt usikker på bilen til Engelsrud. Den går som den skal. Men nå er Line Myhrvold... Kommer seg av gårde her. Kom igjen!
B-finalen også. Og så har Stenseth problemer. Ja, vi får rense ut litt her. Men Line Myhrvold da, leder landsfinalen for damer. Og her 20 meter til Jørgen Jørgen. Den følger på Inge Dahl, som går inn i alternativ spor der, og kommer ut som nummer 3. Men som det ser ut nå, så står kampen mellom Line Myhrvold og Bjørgen Egersrud. Og der går Egersrud i jordvolden, og nå ligger alt klart for Line Myhrvold. Hvis du har fått med deg noe av dette, det vil du få på neste runde, så skjønner du det at du kommer til. Og når du kommer opp i den svingen der nå, så ser du at der står Jørgen Egersrud. Og det skal fortelle meg at dette er i boks. Selv om du har en ren runde når du passerer mål, så er både redskapen og du kapabel til å safe dette her i land. Men fortsatt full forutsetning. NMKs landsfinale for damer vil vinnes av Line Myhrvold, som tar sjarmerende toppen i dette øyeblikk. Veronica Sterten fra LNK Engerdal er for langt bak. Og i dette øyeblikk så vinner Line Myhrvold NMK Hamar landsfinalen. NMKs landsfinale for damer 2012. Og nummer 2, det blir Veronica Snerten. Tre, Frances Lindegjervel, ja. Kommer ut av sin oransje bil, det gjør hun i dette øyeblikk. Og hun fortjener en kjempeapplaus. Arven på femten, og Frode Stetten drar på redan, og en sønneplass. Ja, det var en herlig finale, folkens! Så da skal vel både bilen til Trus Solberg og bilen til Lars Åsen. Østfold, 524, Anne Berit Johansen, Ellen Garbrem, 512, Karoline. Nummer 2, Terje Selberg, NMK Arlebrek. Så takk til NMK, som